En konferanse som denne om symbiose må jo ha et innslag om lav, den virkelig klassiske symbiosen. Så jeg skal gi dere en liten innføring i lavenes verden. Det var de virkelig gamle botanikere så på lavene som enten en egen gruppe eller som en del av algene. Så det var først på 1860-tallet at man fant ut at lav faktisk var sopp som levde sammen med alger. Først Tulane i 1852 identifiserte at lavene celletråder er soppgifer. I 1866 forsto de Bary at de grønne cellene i glyalgene faktisk er blågrønn alger. Jeg tror faktisk han brukte navnet Nostoc, bestemte de til det allerede da. Det var jo da Bary som senere skulle introdusere termen symbiose. I 1867 foreslo Stender at alle lav faktisk er sopp som lever sammen med alger. Her har vi de Bary og hans avhandling fra 1879, der han da introduserer termen symbiose. Han introduserer også termen mutualisme i samme tid, og antagonisme, om det, han da, det vi kanskje heller vil kalle parasitisme. Lavene er hans hovedeksempel, men han har også mange eksempler på parasitismer i dette arbeidet fra 1879. Soppene er jo heterotrofe organismer. De må jo skaffe seg energi fra annet materiale. Og her har vi en oversikt over hvordan soppene lever. Cirka halvparten av dem er saprofytter. Altså de bryter ned dødt organisk materiale, mens den øvrige halvdelen er da på et eller annet vis symbionter, enten ved at de da lever i mutualistiske symbioser, som lavene eller mykorrhizasoppene, eller de er da parasitter. Lavene er ca. en femtedel av alle sopparter i verden. De lever i symbiose med lav, med alger. Eller litt annerledes sett, vi har ca. 100 000 aksepterte arter av sopp i verden per i dag. Ca. 20 000 av disse er da lavdannende. I Norge har vi 2000 arter. Vi har 10% av alle verdens lavarter i Norge. Det finnes ulike grader av mutualisme, parasitisme hos lav. Det er ikke alltid greit å si om en lav er en mutualist eller en parasitt, eller om den helt tatt er en lav. Grensene er uklare. Mange slekter kan faktisk krysse grensene. Noen eksempler, dette er kartlaver alle sammen. Dere har sikkert sett kartlaver, de vanlige i fjellet for eksempel, disse gule flekkene på steinene. De store, flotte kartlavene, de er utvilsomt mutualister. Der er det en alge som lever innvendig og som får et sted å være av soppen. Soppen får fotosyntesprodukter av algen, men algen får ingen næringsstoffer fra soppen. Den får et sted å eksistere. Det er dens fordel av samlivet. Andre arter i samme slekt, som for eksempel denne, lever som en kommensialist. Dette er apoteser, fruktlegemer, av denne kommensalisten som lever innvendig i denne hvite laven her, en diplocistis. Den skader ikke sin vert, noe nevneverdig, men lever da inni der. Forholdet mellom disse kaller vi da for kommensalister, mens forholdet mellom rhizokarponen her og algene som lever inni i den andre verten må da være en slags form for parasitisme. Andre rhizokarponarter, kartlavarter, kan leve som parasitter hele sitt liv i en annen lav, lever som øyer innvendig i de, mens en annen gruppe igjen, rhizokarpon norvegicum, starter sitt liv som en parasitt på en acarospora-art, som det er en acarospora-art, denne rustfargede her, dere ser disse små prikkene her, det er fruktlegemer til acarosporaen, etter hvert så overtar rhizokarponarten og blir til en gul rhizokarpon. Lichenisering har, altså det å gå over fra å være en saprofytt eller parasitt til å bli en lav, kaller vi å bli lichenisert, det har skjedd i hvert fall 7 ganger blant ascomycetene. Og det er jo da ascomycetene som er den helt overveiende gruppen av sopper som danner lav. Dette er ascomycetenes tre, og her er de blå områdene, linjene. Ja, tre vokser innover, det er et litt rart tre, men altså rotene her, og så vokser da grenene innover. Og disse blå områdene er da lav, lichniserte grener i ascomycetenes trær.
Vi ser det har skjedd i hvert fall 7 ganger, og vi ser at en gruppe, Lekanoremycetene, er en veldig stor gruppe. 80% av alle lav tilhører denne ene klassen, Lekanoremycetes. Og den var opprinnelig lichenisert, så hele denne gruppen er monofyletisk. Ellers er soppene da, nei, lavene typisk veldig parafyletiske da. Vi har også lav blant Basidiomycetene. Her har det skjedd i hvert fall 3 ganger, uavhengig av hverandre. Dette er lavnavlig sopp, den tilhører hygroforase, eller hva heter det på norsk, vokssoppfamilien. I tropene har vi andre representanter på vokssoppene, nemlig Dictyonema, samme familie, men lichniseringen er en parallellisme her. De er ikke beslektet med hverandre, disse to slektene. Og vi har også innenfor kantarellordenen, multiklavula, en slekt som også er lichnisert. Her er da lavtalus, er da det grønne belegget på substratet under her, og så kommer fruktlegemene opp om høsten. Ja, litt grann om algene, jeg skal ikke si stort om de, men vi kjenner dem ikke så veldig godt egentlig, vi som driver med lav, må vi bare innrømme, men vi har jo en del, dette er algeslekter som er kjent, Nostoc, blågrønn bakterier, for eksempel, Trentepolia er en gruppe som også da lever fritt, slekter som Trebuxia er da fullstendig lichenisert. Du finner ikke Trebuxia i noen nevneverdig grad frittlevende i naturen. Hele slekten er tilpasset å leve som lav. Her har vi et tørsnitt hvor vi ser algene i et eget skikt innvendig i talus. Det kan være mer enn 2 partnere, det kan også være 3. Hos safranlaven så er det 2 algeskikt, et grønnalgeskikt øverst og et cyanobakterieskikt lenger under. Hos saltlaver finner vi alltid kolonier av blågrønne bakterier. Resten av laven inneholder grønnalger, men disse koloniene her er av blågrønne bakterier. De er der bestandig. Og vi kan også finne lav som ikke har noen, altså hvor samlivet med blågrønne bakterier er i form av at de alltid lever på blågrønne algeputer og ikke inkorporerer disse eget tallus. Så har vi de lavene som i noen tilfeller lever med grønnalger, og andre tilfeller lever med blågrønne bakterier. Dette er Sicta canariensis, begge to, men den har grønnalger og den har blågrønne bakterier. Den kan danne fruktlegemer, den danner små lobuller som svedningsenheter. Men det er samme sopp. Noen ganger vokser de sammen i samme talus. Her har vi Peltigra britannica, kystgrønnever, som faktisk har en generasjonsveksling. Dens måte å spre seg på er å spre de blågrønne lobene, cephalodiene, eller spredningsenheter. De vokser opp til et blågrønt talus som fanger grønnalger fra omgivelsene. Det er helt unge små lober her, som vokser opp til grønne lober, som igjen fanger blågrønne bakterier. Så her hele går det rundt, og selve spredningsenheten som får den til en ny lokalitet, det er cephalodiene. Ja, jeg skal også si noen få ord. Lavene har jo da problemet med å spre seg, kan man vel si. Altså, de trenger jo spre både soppen og algen samtidig. Ellers så kan de spre bare soppen alene, og da må de gjenopprette symbiosen. Dette er ganske kostbart, sånn at veldig vanlig å se at lavene sprer seg vegetativt med begge komponenter samtidig. Vi har en hel taksonomi av sånne termer for hva sånne forskjellige spredningsenheter skal hete. Jeg skal ikke gå i detalj på det. Men jeg har moret meg med å se hvor vanlig det er i norsk natur, og jeg har her de 20 vanligste norske lav, i hvert fall ifølge norsk lavdatabase, antall registrerte poster. Og der er det slik at de 19 første sprer seg vegetativt. Vi må først på 20. plass for å finne en art som tar kostnaden med å spre seg seksuelt. Dette med spredning vegetativt eller seksuelt har gitt opphav til en teori som vi kaller for artspar-teorien. Og teorien da er at det er de seksuelle artene som evolverer, som utvikler seg, mens det er de vegetativt spredde artene som da er det dominerende i naturen, og som sprer kloner og danner de virkelig store, den store biomassen i naturen. Her er det der masse spørsmål omkring dette, vi skal ikke gå igjennom dette her, men det er en spennende teori. Er det virkelig sånn at de seksuelle artene evolverer, og de sterile artene hele tiden utvikles parallelt. Det er altså tusenvis av parallelismer i lavenes verden. Det må være enormt sterke krefter mot det å spre seg vegetativt hos lav. Men noen slekter klarer seg alldeles utmerket som sterile. Makklaver, pyttlaver, mellaver. Ingen har noensinne funnet et fruktlegeme hos disse. Så dette er slekter som har utviklet seg, og som utvikler seg videre, som helt sterile individer.
Og de sprer seg over hele verden. Her jo maklaven, den har klart seg stort sett over hele verden som en steril art som sprer seg med store talusfragmenter. Og de har altså sin evolusjonshistorie. Dette mellavenes fylgeni, en helt steril gruppe. Ja, takk for meg.